igjen. Der hadde jeg som er fin i det. Yes! Men det var bare en setning der, skjønner du. Som bare jobba i systemet mitt. Så veldig. Det som vekte meg, altså sånn ordentlig, det var sånn... Og jeg hadde lyst til å sove, men det jobba på. Og det står da i vers 1. Så bare hopper jeg rett inn i den midterste setningen. Der står det, dersom Herren ikke bygger huset, arbeider bygningsmennene forgjeves. Du kan få til å lese resten hvis du har lyst, men det skal ikke jeg. Men det var rett og slett det at sånn at bygningsmennene arbeidet forgjeves. Det greip noe i min oppmerksomhet, at går det an å bygge? Vi gjør jo så mye for Herren. Vi arbeider for Herren fordi vi elsker ham. Så har vi så mye aktiviteter. Vi har så mye forskjellige måter vi tenker ut at vi skal møte mennesker på. Vi har alle slags måter, altså verktøy da, for å nå mennesker. Det skrives bøker opp og ned og i mente om hvordan du skal nå mennesker. Hvordan du skal få den perfekte bønnelivet. Hvordan du skal ha økonomisk framgang. Det står om tiende, om gaver. Det står om lovsang. Vi inviterer folk fra hele verden for å fortelle om Israel, eller å fortelle om lovsang, eller fortelle... Og vi gjør alt vi kan. Men så står det med at altså, dersom ikke det er Herren som bygger, så kan vi nok sikkert ha et herlig møte. Men det er forgjeves. Og det er litt sånn skremmende for meg, tenker jeg, at kan vi liksom bruke opp så mye tid på tull? Ja, det er jo det det er. Og kan du si, nå er ikke jeg så veldig inn i hva som foregår her oppe. Men jeg ser det nedenfor. Og i ganske andre store deler av landet. Men også i Skandinavia, i Europa, i verden, så bruker vi så mye tid på flotte møter, på staffasje, perfekte sanger. Vi øver og øver og innøver. Det er populært nå å ha sånne møter som du har da tre møter om dagen, og de har akkurat samme talen tre ganger om dagen. For at ingen skal gå glipp av noe, fordi at det kanskje ikke har plass, det er så mye folk da. Det er jo flott at det er folk. Men det er akkurat samme talen, så kommer det opp på en sånn PowerPoint-sak. Med akkurat de samme ordene, akkurat de samme. Og det er sikkert født av Gud. Jeg håper det er født av Gud. Men dersom Herren ikke bygger huset, dersom Herren ikke bygger det vi gjør, så er det nok bra, men det er forgjeves. For Gud kan ikke velsigne menneskeverk. Han velsigner ikke kjød. Han velsigner sitt ord og sin ånd og det han gjør. Det er det han velsigner. Og vi kan kjenne at det er så deilig å være på et møte. Og vi kan kjenne at det er liksom, åh, ja, det var så sterk preken, og det var så nydelig lovsang, og det var så. Men så ser du der igjen at det skal jo ikke måles på hva du følte der og da, det skal jo måles på frukten. Så kommer jeg neste år, så er det ikke noe forandring. Året etter der, så er det ikke noe forandring. Det har ikke skjedd noen ting. Det er masse herlige møter, men det er ingen flere som har blitt frelst. Det er ingen flere som har kommet inn i nådegavene. Det er ingen flere som har blitt døpt i den hellige ånd. Det er ingen flere. Og jeg tenker, aktiviserer vi oss i hjel? I menigheten våres, da, som jeg kommer ifra, så hadde vi det sånn en periode, at
var altså noe på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, hver eneste uke. Ingen hadde tid til å ta en kaffekopp med naboen. Ingen hadde tid til å ta den telefonen til gamlemor på sykehjemmet. Ingen hadde tid til å ha middag med familien. Ingen hadde tid til noe som helst, for det var jo noe hele tiden. Det var konstant en eller annen aktivitet i kirka, som en eller annen måtte være med på. Og om man ikke brant for det, så måtte man jo støtte opp. Og så måtte man jo engasjere seg. Og vi hadde så mye bra og så mye fantastisk møtevirksomhet. Men det bar ikke noe frukt. Folk ble lei av å bli underholdt. Og da tenker jeg igjen, er vi noe så helt sikre på at Herren står bak alt det vi gjør, alt det vi aktiviserer oss med, alt det vi ordner med? Vi må søke hans visdom i alt, og han gjør gjerne ting annerledes. Da Jesus kom, så gjorde han alt helt annerledes. Han gjorde ikke noe etter boka, etter hva noen var vant til på noe som helst vis. Han snakket med folk det ikke var lov å snakke med. Han tok på mennesker det ikke var lov å snakke og ta på. Han holdt rundt folk. Han møtte alt og alle. Og det var jo ikke lov. Han tok til med å døde mennesker. Det var jo, du skulle jo ikke det, for da var det jo uregn i evigheter etterpå. Han gjorde alt mulig som ikke var lov. Han gjorde tegn og under selv om det var hviledag. Det var ikke lov. Han brøt alle regler. Det betyr jo ikke at du skal bryte alle regler, men det var det at han sier, jeg gjør bare det jeg ser mitt far gjøre. Han lydde Gud mer enn mennesker. Og igjen så ser jeg at jeg har et sånt vers som jeg har med meg. Vi har alle et sånt vers, har vi ikke det? Sånn, en eller annen sånn vers som bare taler til deg. Og helt til jeg var helt nyfrelst, så hadde jeg det verset, og jeg holdt det egentlig på en måte litt sånn hemmelig. Fordi at jeg visste at hvis noen kom med en hilsen til meg, og det verset kom i den hilsen, så visste jeg, ah, det er Gud. Så jeg sa ikke til noen at det var mitt vers. Så de visste ikke det på forhånd at det var mitt vers, såkalt da. Og det kom igjen og igjen, og nå er det jo flere som vet det, så nå er det jo ikke noe sånn, nå er det jo ikke den biten der lenger, nå er det litt andre ting jeg vet som jeg har som en liten målesnor. Men det er likevel, så er det mitt vers. Du får det ikke, altså. Det er mitt. Men det står det her, ikke ved her, og ikke ved makt eller kraft, men ved min ånd. Altså ikke på menneskelig vis. Ikke noe som vi kan tenke ut. Ikke noe vi kan planlegge. Ikke noe vi kan drøfte og ha komitémøter på. Ikke noe. Det er ved min ånd. Ved min ånd. Gud er ånd, og de som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet. Det er, vi gjør det som Faderen viser oss. Søk først Guds rike. Så skal dere få alt det andre. Ikke arbeide for det. Da skal dere få alt det andre i tillegg. Dersom ikke Herren bygger huset, da arbeider bygningsvernet forgjeves. Og vi gjør jo så utrolig mye, og det er så bra. Men noen ganger så tror jeg kanskje vi må gå inn for Faderen, og så må vi slippe tak i noe. Det var et sted hvor de hadde friluftsmøter på brygga. Fantastisk. Jeg var med på noen av dem. Det var helt fantastisk. De holdt på med friluftsmøter, men det var helt nydelig. Det var jo gjerne de eldre. Og de hadde trekspill og jeg vet ikke alt de hadde. Også menighetsmusikken da. Og sto da på torvet. Og det var jo veldig godt for kjøttet da, å stå der. Liksom sånn, jeg har vært på friluftsmøte, jeg har gjort min del. Nå har jeg vært, liksom med traktat, jeg har vittnet, jeg har vært der. Fantastisk. Og alle syntes det var så herlig, og de skrøt til hverandre, og de skrøt på søndagsmøtet da, at de hadde vært
og vittnet på torvet, og det var så stort at de hadde vært der. Og, ja, nå har vi gjort vår del. Og velmenende det, nok absolutt det. Men du vet at det, på 30 år, så var det ett menneske som hadde blitt frelst. Og de gjorde det fordi de var vant til å gjøre det. Fordi det føltes godt. Nå hadde de gjort sin del. Nå hadde de kunnet krysse av på sin gjøreliste. Ikke sant? De gjorde det av et helt hjerte. Og de gjorde det fordi de ønsket. Men det er noe med dette her med at hvis du har gjort det samme i 30 år, og du bare har fått resultat en gang, så går du kanskje an å gå til Jesus og si du. Vi gjør så godt vi kan her. Vi elsker deg, Jesus. Men hvorfor funker det ikke? Det er kanskje en liten idé. For det er bra å stå på torvet og synge. Det er bra å gå og vitne. Men hvis du ikke ser de resultatene, det er jo bra at du har åndens frukt, det er jo tålmodighet, men det får jeg bare grenser på en måte på. Jeg tror Jesus er større enn det. Han ønsker å gi oss større frukt enn én frelst sjel. En eneste en. Og den ene, han er predikant og misjonær. Fantastisk fyr. Absolutt. Så det var absolutt en god frukt. Men det var en. Og jeg kan huske at det føltes veldig godt å stå der og fortelle og si dette bibelverset som jeg hadde fått av og gi disse tingene. Føltes veldig godt å stå der og få anerkjennelsen av de andre. Ja, bra, bra, så du sier, ja, bra, ja, bra, det var sterkt, det var så sterkt, ja. Det var ingen andre enn oss som ble berørt. Vi syntes det var kjempesterkt, men jeg er ikke så helt sikker på om de som hørte på, men de gikk forbi, syntes det var like sterkt. Men det føltes så godt. Jeg sier nå at man ikke skal ha det, nei. Jeg sier absolutt ikke. Men det er kanskje noe med det at vi må kanskje endre måten vi gjør det på. For vi gjorde det bare på samme måten, sant? Sånn som nå har noen av oss vært nede på torvet og sett at de andre har hatt møte der nede. Og det er fantastisk når du har, når du da øker på, og du har et lydanlegg, så selv om det regner, så står folk inne og hører deg likevel. Når du bruker de midlene som finnes i dag til å formidle ut noe. Når du står på tross av og likevel så beveger du noe i den andre atmosfæren, så tror jeg det at det er bra. Men du ser normalt sett ikke at jeg flyr rundt og bærer på traktater og leverer til folk. Jeg sitter over kaffekoppen og prater med mennesker, så gjør du det du gjør. For det funker for meg. Jeg ser det gir mer frukt. Dersom ikke, det er Gud som bygger. Jesus han sa, jeg vil bygge min menighet. Vi bygger menighet, og vi har så mye tanker. Vi har gjerne sånn som også som barn som har flyttet hjemmefra, som er litt i opprør. Jeg husker det at jeg sa alltid det, vet du, altså, det var ikke noe spesiell årsak til det som, det var ikke det at det var så forferdelig, men jeg husker jeg sa det at, ja, altså når jeg blir voksen, når jeg blir mamma, da skal jeg i hvert fall ikke gjøre det samme som mora mi. Jeg skal i hvert fall ikke sånn, jeg skal i hvert fall ikke sånn, og i hvert fall ikke sånn. Og plutselig så oppdager jeg at kanskje mora mi hadde litt mer visdom enn jeg trodde. Jeg hadde liksom mine tanker og mine meninger om hvordan jeg skulle gjøre det på en helt annen måte. For mora mi visste jo ingenting når jeg var tenåring, hun var jo bare. Hun kunne jo ikke noe. Men når jeg ble voksen, når jeg ble litt mer moden, så jeg at det faktisk er ikke så gærent å lytte på de som har gått foran. Det er ikke så gærent det du har lært. Og vi lager nye menigheter, vi lager nye greier, og det er bra. Jeg håper alle som planter menighet har vært på kne innenfor Herren. Ikke bare fordi at det ikke trives der blir her. Jeg snakker veldig alvorlig, jeg snakker veldig rett fram. Når jeg ser på de sjelene av de menneskene
som kommer i farvannet av de artige påfunnene som mennesker har. Du har kanskje nyfreste sjeler, du har kanskje folk som ikke har hatt et åndelig hjem, som kanskje har finnet et åndelig hjem. Og så er det en sånn der vipp da, at du liksom, åh, nå skal vi ha den nye kule menigheten i byen. Vi skal ha hoppe opp og ned musikk, eller vi skal ha ditt og vi skal ha datt. Og alle synes det er kjempemoro de første ukene. Etter hvert så blir det kjedelig. Du blir lei av hoppe opp og ned. Du blir lei av å høre den samme musikken. Du blir lei av, og fordi at det er ikke Herren som har bygd. Og du blir sulten, og så begynner du å jage etter noe mer. Enten så går du tilbake i verden, eller så blir du en menighetshopper. Fra menighet til menighet til menighet, for å lete etter Guds nærvær. Dersom ikke Herren bygger. Du ser at vi er jo et tempel for den hellige ånd. Det sier Bibelen, sant? Dersom ikke Herren bygger vårt tempel, oss, ja, da jobber vi faktisk forgjeves da også. Fordi det er ved min ånd. Altid ved min ånd. Altid så er det når du skal bygge et rikt og sterkt åndelig Guds liv, så kan ikke det bygges på menneskelig vis. Det kan ikke bygges fordi du er så flink. Og du kan vel ha et pent tempel som er ganske fint stelt, og det ser flott ut på utsida. Men Jesus, han kalte det for noe ganske ufint. Han kalte det for hvitkalkede graver. Det var kjempefint på utsida. Så perfekt ut. Men det var ikke noe liv på innsida. Jeg tror det at vi har godt av å sette litt fokus på det her. Vi sier at vi bygger menighet. Vi bygger Guds liv. Vi bygger. Men det skal være Gud. Altså som det livet som jeg har da, altså jeg må jo bare vitne på en måte fra egen erfaring da. Nå vet ikke om du sitter der og har fått det til så veldig mye, sånn, det kan jo hende du er flinkere enn meg, men jeg prøvde å bygge. Når jeg ble en troende da, så det blir jo 18 år til høsten, så det begynner å bli litt tid. Men i hvert fall så prøvde jeg å passe inn. Jeg prøvde å være god nok for Gud, selvfølgelig. Og jeg så jo på de andre kristne hvordan de oppførte seg. For jeg tenkte, de er jo hellige, så da hvis jeg ser på dem, så lærer jeg av dem, sant? Så som de gjør det, hvis jeg gjør det, så får jeg, da kan jeg leve et godt Guds liv i menigheten og i kirka. Og jeg var litt sånn, alle veier, jeg prøvde veldig hardt. Jeg prøvde nesten for hardt. Og jeg så jo at ikke alt var særlig bra, men allikevel så tenkte jeg bare, prøv litt hardere. Hvis jeg bare overgir meg litt mer, og hvis jeg bare ber litt mer, og hvis jeg bare går mer på møter og jobber mer, ergo så begynte jeg å bygge på mitt tempel. I stedet for å ta imot den kontinuerlige nåden og kraften som han begynte å gi meg fra jeg begynte min vandring med Jesus da. Og jeg prøvde alt jeg orket, og sånn som jeg prøvde. Og jo mer jeg prøvde, jo mer rart ble det. Det ble så mye rart, altså det var liksom noe av solfri som tøyt ut, uansett hvordan jeg prøvde å putte meg inn i denne boksen. Jeg måtte liksom plutselig en tur til frisøren og ha masse både gult og grønt og svart hår, jeg vet ikke. Jeg hadde så mye rare greier, jeg måtte liksom få noe ut av et eller annet, jeg må leve jeg også. Og det ble bare tull. Og de var tålmodige med meg da. De fant vi, de trodde vel at det kan man si bare de var nok, så ble jeg nok som dem. Men jeg greide aldri å tilpasse meg, fordi det var menneskeskapte bud og regler. Og det, nå er det jo ikke sånn det er nå, da, men det var jo sånn, ikke sant, at de var veldig sånn, nesten sånn pietistiske, altså de var veldig strenge.
De var veldig sånn at du skulle ha du skulle da du skulle kle deg pent og hadde vært eneste søndagsmøte. Du kunne få lov av bukser, det var greit da. Ikke, men ikke hvis du skulle stå på plattformen. Men du måtte kle deg pent, og så skulle du helst ikke ha løst hår. Du kunne ha løst hår, men ikke hvis du skulle be høyt. Da måtte du dekke det til. Så de skikkelig gudfryktige damene som var der, sånn, som vi virkelig så opp til alle sammen, de hadde jo da alltid med seg sånn sånn sjal, eller sånn, hadde de. Og så når det da kom til dette her at de da skulle be, og da var det jo sånn at vi nesten satt og holdt opp pusten, vi nye da, vi nyfrelste. For da så vi at de tok sjal, og så tok de det, og så tok de det over hodet og så tenkte, nå kommer det. Nå kommer det hellige store. Og når de da, og det så sånn nydelig ut når de tok dette her over hodet sånn, og så reiste de seg opp, og så løftet de hendene. Og så kom de med en sånn utrolig vakker, perfekt komponert bønn. Den var så nydelig, og den var så, det var sånn at du kjente at det bare, tenk om jeg kunne bli sånn. Og jeg skal si, jeg prøvde. Men det er bare menneskeverk, alt sammen. Og jeg ble mer og mer deprimert og lei meg, for jeg fikk det ikke til. Jeg fikk det ikke til, og jeg kjente ikke igjen det som Gud hadde lagt ned i hjertet mitt fra begynnelsen av, for gleden min forsvant. Freden min forsvant. Jeg hadde ikke lyst til å dra på møter mer, jeg hadde ikke lyst til å være sammen med Guds folk mer. Og jeg kom hjem til meg selv, og jeg så på alle bøkene mine, og jeg så på biblene mine, og jeg tenkte, bare tull alt sammen. Bare tull alt sammen. Jeg kan huske, jeg kjørte bil, og så hadde jeg bibelen på setet ved siden av meg, så tenkte jeg, jeg har lyst til å heve den ut av vinduet, tenkte jeg. Det var frukten. Av det å prøve selv. Å være sammen med mennesker som opphøyde det å prøve. Å bygge tempelet selv. Men heldigvis er Gud god med oss, vet du, så han sparker oss ut av komfortzonen. Og noen ganger så snubler vi ut av komfortzonen. Og noen ganger så er det noe med, det er et rop inni oss. Det er et rop som ikke kan stagge, som ikke kan stille, sånn som han bare blinde ved veien da Jesus var ute og gikk. Han ropte ut når han skjønte at det var Jesus. Han var i den situasjonen han var i, men han bare ropte ut, og de andre sa, «Shhh! Og ikke rope sånn, ikke bråke sånn! Vi pleier å ro her! Vi har ro i disse møtene, skjønner du? Det er ikke vanlig her at vi roper på noen!» Men så står det, han ropte bare enda høyere. Og han ropte ikke på menighet, han ropte ikke på noe annet enn Jesus. Jesus! Du, Davids sønn! Ikke hvem som helst, ikke hvem som helst som kaller seg hva som helst. Det er mange som heter Jesus, men du, Davids sønn. Han ropte bare enda høyere. Og sånn var det i mitt liv, var noe inni meg som bare ropte høyere og høyere og høyere og høyere. Fordi jeg kjente at dette her, det var noe som ikke stemte. Og så alle de mest hellige plassene hvor Gud åpenbarer seg. Han åpenbarer seg kun i menighet, gjør han ikke det? Med akkurat riktig lovsang, med akkurat den riktige belysningen, med akkurat de riktige menneskene. Akkurat når du kjenner at du føler at du... Nå. Min store redning og min store åpenbaring, den kom da jeg var på mitt eneste fristed som småbarnsmamma. På do. Ja, jeg sa på do. Hørte du ikke? På do. Av alle hellige plasser hvor Gud skulle virkelig åpenbare. Ja. Jo da. Det var eneste sted jeg fikk lov å være alene. Jeg hadde jo da litt av tutte på, ja, det var et par år. Og så hadde jeg da Camilla, det er jo 7 år mellom dem. Og da hadde jeg gjemt meg da på badet. Satt jeg der på dolokket da.
med Bibelen min. Og jeg satt igjen med en brosjyre vi hadde fått rota tak i. Det er alltid noen brosjyrer, vet du, som en lang slenger etter det. Kan hende du har en brosjyre liggende som kanskje ikke du skal kaste av. Men jeg sitter med denne brosjyren og jeg leser. Bibelskole. Og de hadde sagt til meg i menigheten, nei, du trenger ikke å gå på noen bibelskole, vi har jo Gud her. Tenk å reise noen bibelskole, det er bare tull. Det blir jo bare sånne broiler alle sammen. Det er jo bare tull. Det er jo Gud, det er, du trenger ikke det. Du må være hjemme, ta vare på familien din. Du er jo småbarn. Du må være en mann din og alt, ja. Men det er sånn bibelskole. Og jeg kikket på adressen. Og jeg tenkte, det er ikke rett borte i gata. Og jeg kikket på pengesummen, og jeg tenkte, jeg har ikke penger. Men jeg kjente inni meg, Jesus, du Davids sønn. Jeg trengte en vei ut. Og der fikk jeg det. Men hvordan? Du er småbarnsmamma. Du bor i pitte lille Sundefoss. Det går ikke busser omtrent. Altså, ikke penger, ikke noe som helst. Hvordan? Men vi har en stor Gud. Jeg sa ja. Jeg spurte førstemannen min, da, men jeg har en utrolig god mann. Han er jo tett opp til Jesus, han sier alltid ja. Han er alltid ja og amen. Hvis du elsker noen, så setter du den fri. Han har alltid satt meg fri til å være maks, til å utvikle meg, til å blomstre. Vi er veldig forskjellige. Jeg er eventyrer, jeg er nysgjerrig, jeg vil reise over hele verden, jeg vil gjøre alt. Han er sånn hvis han har fiskestanga, han har hagla si og har jobben sin, så er han fornøyd. Ja, det har endret seg litt nå. Men han har vært sånn. Så sa jeg, dra du, jenta mi. Ja, men vi har jo ikke penger. Ja, men det ordner seg. Ja, men hvordan skal vi? Ja, nei, men du får bare søke. Det ordner seg på et vis. Så han støtta meg. I stedet for å si, nei, du får vente til ungene blir større. Du får vente til vi har penger, du får spare først. Og på det tidspunktet så gikk jeg jo på, så jeg gikk jo da på arbeidskontoret. Det heter jo ikke NAV da. Så jeg gikk til arbeidskontoret og så sier jeg til henne at jeg har lyst til å gå på bibelskole. Jeg har lyst til å gå på bibelskole. Kan dere støtte meg i det? Så ble jeg den eneste i Vestfold som fikk finansiert både skole og reise og misjonstur rett ifra arbeidskontoret. Det skal ikke være mulig. Når Gud vil dra deg ut av komfortsonen, og du sier ja, så ordner han resten. Han ordner resten. Så jeg pendlet med buss. 5 timer hver dag. Til Kjeller, Budsi og Oslo. Jeg sto opp grytidlig. Jeg organiserte med jentungen av forskjellige ting og tang. Jeg greide å få disse her tingene til. Ikke vet jeg helt hvordan, men det, ja. Man vet ikke hvordan, man bare vet det er Gud. Og det var ikke snakk om å være borte hele uka, for dette var hver dag. Det var mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. Så jeg dro grytidlig om morgenen. Og det var sånn at hvis du ikke kom inn døra på minuttet, så låste de døra. Du kom ikke inn, da fikk du fravær. De var kjempestrenge. Når året var omme, så hadde jeg ikke 1 minutts fravær. Ingenting. Ikke med syke unger, ikke med noe som helst. Ingen verdens ting. Gud førte meg gjennom hele det året, uten noe som helst fravær, uten noe som helst. Og gjennom det første året der, så ga han meg et forankret nytt kne. Gjennom det året der, så bearbeidet han meg så grundig, og fikk ristet av meg alt støvet, og så sa han til meg, Solfrid, du er bra nok. Og jeg tenkte, nei, det kan ikke stemme. Liksom, hallo, har du sett, har du vært med å sette meg i speilen? Det kan ikke stemme at jeg er bra nok.
satt jeg på bussen. Jeg husker det så utrolig godt. Jeg husker nøyaktig hvor jeg satt i bussen, hvilket sete akkurat. Du vet, av de der øyeblikkene som du bare vet, hvor du husker. Jeg satt der, jeg kjente hele hjertet mitt, hele hjernen min bare sa, det kan ikke være så enkelt som at han elsker meg. Det kan ikke være så enkelt. Det går ikke an. Det går ikke an. Jeg må jo gjøre noe. Jeg kjempet. Det føltes akkurat som det bare poppet den ene hjernecellen etter den andre. Og tårene sto i øynene mine, og jeg tenkte, hvis det er sant, går det an å bygge kristenlivet sitt på det? Og jeg fant ut at ja, det går an å bygge kristenlivet sitt på han elsker. Og jeg kan huske jeg bestemte meg der og da. Da hadde jeg gått med. Jeg bestemte meg for å tro. At jeg var bra nok. Og tro at han elsket meg. Ikke på grunn av, men på tross av. Og på det så begynte jeg å gjennombygge mitt liv med Jesus. Og da bygde jeg på han. Og ikke på meg. Og når jeg gjorde det, så kom gleden. Så kom freden. Så kom nysgjerrigheten tilbake. Eventyrlysten kom tilbake. Ønsket om å lære, om å være med, om å utforske, om å stå med i masse forskjellige ting og sånn. Alt det som jeg trodde at Jesus var, det kom tilbake. Fordi jeg sluttet å bygge på egne gjerninger. Og bygge på andres tro og andres oppfatning av hvordan det skulle være. Jeg tok imot. Og gjennom det så startet jeg på en reise. Og plutselig oppdaget jeg at jeg kom i kontakt med mennesker jeg ikke hadde vært i kontakt med før. Jeg kom i kontakt med rusmisbrukere, som jeg plutselig bare ble sittende og fikk dette budskapet. Og så opplevde de at de ble fri, de ble løst ut av rus. Gjennom det budskapet, jeg tenkte, dette er nok. Det Jesus har gjort er nok. Vi trenger ikke å legge noe til eller trekke noe fra. Hvis ikke Herren bygger huset, så arbeider de for Jesus. Det vi holder på med disse helgene her, vi slipper løs Herren. Vi kan ikke bygge noe som helst. Vi kan ikke bygge noe inn i deg. Men når vi slipper en hellig hans nærvær løs i møtene, og så lar vi han få gjøre akkurat det han har lyst til, på sin måte, da bygges mennesker av Herren. Og så kan vi synes at det kanskje tar litt lang tid noen ganger. Og så kan vi synes at noen bygges kanskje litt for høyt eller for fort. Og så stusser vi på om grunnmuren er god nok og alt det der. Vi må overlate det til Jesus. Og ja, vi skal bygge menigheter. Og ja, vi skal bygge Guds liv. Og ja, vi skal bygge ungdomsarbeid og alle disse tingene. Men inn på kne framfor Jesus. Jesus sa, jeg gjør bare det som Faderen viser meg. Og dermed så er det sånn at noen stusser på dette her med at man kan bare stå og så kan man bare begynne å preke noe som helst. Ja. Hvis du sier ditt ja, så gjør Jesus resten. Ja, er det så enkelt? Ja. Hvorfor har vi gjort det så vanskelig?
gjør det så vanskelig for mennesker å få lov til å bygges inn i Guds rike på rett måte. Men Jesus han sa, følg meg, så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere. Men tenk det, at jeg måtte nærmest rives ned, kondemneres nesten, og sier, ja, ubrukelig. Måtte jeg bygges opp igjen, ved Guds ord, ved å tro, ved å gripe det, for å kunne stå og bli stående. Jeg ble ganske hardt skadet av all den religiøsiteten, for det var det det var. Men Jesus, han tar det karret, og så bare lager han. Han reparerer ikke bare sånn limer sammen med et eller annet sånn flikkflakk. Han putter det på dreierskiva, og så har han ganske mye muskler. Så han tar den klangen som er deg og meg, så moser han oss skikkelig, og det gjør ordentlig vondt. Og så klasjer han oss ned på dreierskiva, og så bruker han bestemt hendene sine. Og så former han oss. Så lager han et nytt kar. Et ærens kar. Som er bærere av hans nærvær, av hans kraft, og hans liv. Han bygger karet. Han bygger tempelet. Han bygger menigheten. Han bygger det han vil inn i den enkelte. Og da, det som da blir av frukt, det blir til hans ære. Og han blir stor i livet vårt. Og han blir stor i menigheten. Og han blir stor i lovsangen. Og han blir stor i all tilbedelse, i all bønn. Og når jeg blir løftet opp, sier han, da skal jeg dra alle til meg. Jesus er så god. Han er altså så tenk om vi kunne på en måte få vist verden hvem han virkelig er. Ikke bare et glansbilde i en søndagsskolebok, men en mektig frelse. En mektig frelse. Så selv om vi er så rotete og uryddige og surrer og rører, så elsker han oss så inderlig, så utrolig, så at vi ikke klarer å begripe det. Men han sier bare ganske enkelt, ta imot. Alle dere som strever, har tunge byrder. Han er så nydelig, han er så herlig, han er så fantastisk. Og når han bygger sitt tempel, så kommer
kommer han, og så fyller han hele tempelet med sin herlighet. Og da er det vanskelig å bli stående. For han er så herlig når han bare bøyer seg ned og klemmer oss og sier, du er bra nok. Du er rein nok. Fordi jeg har rensa deg med mitt dyrebare blod. Så sier han bare som vi har sagt her. Han sier, tro meg. Ikke noe annet. Ikke tro på dine egne bønner. Ikke tro på din egen tro. Tro meg. På det grunnlaget kommer vi sammen. På det grunnlaget tør jeg å stå her og reise meg opp og bare komme med, si jeg har ett bibelvers og vet ikke resten. På det grunnlaget kan du gå hvor som helst, når som helst. Han elsker oss. Tenk så enkelt. Når du kommer til forbønn, nå eller etterpå, så ikke tenker han, jeg kan ikke, jeg er ikke verdig. Kom fordi han elsker deg. Nå må jeg ta imot den kjærligheten. Og når du blir fylt av den, så er det lettere for deg å møte andre med den samme. For det er Guds godhet som driver til anvendelse. Kjære Jesus, skal jeg stå her og lide? Jesus, jeg bare takker deg for at du bøyde himmelen til side og steg ned til oss. Du kunne bare vært der med alle dine myriader av fantastiske lovsanger og himler og blomster og engler og alt det vakre som finnes i himmelen. Men du valgte å avkle deg alt sammen for å komme og ta bolig i oss. Jesus, jeg skjønner det ikke, jeg forstår det ikke. Men jeg vil bare si takk, Jesus, for at du er villig. At når vi bare sier vårt ja, så er det nok. At det er på vår egen tro og vår egen bekjennelse at vi kan ta imot absolutt alt. Så jeg vil bare takke deg for frelsen. Takk at det er nok, det du gjorde. Takk at vi kan stå stødig på det at du ropte ut deg fullbrakt. Vi kan stå stødig på korsets grunn. Ikke fordi vi har gjort noe, men fordi du faktisk gjorde det. Ikke fordi vi ga vårt blod, men fordi du har gitt ditt. Ikke fordi at vi har vært så flinke og blitt spikret opp noen plass, men fordi du faktisk lot deg spikre til et kors. Fordi du elsker oss. Så høyt har du elsket oss, at du ga deg selv for oss. Hjelp oss til å legge oss ned framfor deg, og la deg fylle oss med det du har. Og når du fyller oss, Herre, så flyter du over på en sånn måte at da forsvinner sykdommer, og da forsvinner bekymringer og angst og alle sånne ting, litt etter litt. Takk, Jesus, at i en verden der alt ser ut som det er med et kaos, så er du stødig. Du er klippen. Du har vært alt. Nå ber jeg deg, Jesus, om at du skal hjelpe oss til å ta imot din kjærlighet. Så ren som han er. At vi tar imot uten å stille spørsmål. Men at vi faktisk tror deg på at vi er bra nok. På grunn av det du har gjort allerede. Hjelp oss ikke til å arbeide forgjeves. Men la deg arbeide gjennom oss. Og i oss. Og for oss. Amen.
Hvis du vil ha forbønn nå, så kommer du på grunn av at han elsker deg. Ikke fordi vi har noe spesielt, men fordi du har noe spesielt. Fordi du er elsket. Og fordi han elsker deg, så vil han gi. Han vil gi. Han vil gi. Han vil gi. Fordi han elsker deg. Ikke fordi du er bra nok, men fordi han er bra nok. Og han sier at du er det på grunn av det han har gjort. Nå skal jeg ti stille. Sikiria matakiria marani estakuri. Sikiria, sikiria manataki. Ienia sikuri. Poeria, poeria manataki marani estakuri. Oh, sukuria, sukuria marani estakuri. Ienia, ienia siki. Nataki, ienia sikuria. Ienia taki marani. Siki kieria, sikuria marami esta kuria, nadata ki rienia. Tikiria nadata ki, ienia siki, marami esta ku, Ieria nanata ki, iorio sicurie. Kieria, kieria nanata ki, imarami siku nanata ki. Ienia sicuri, ienia. Ienia ta ki, imarami esta curia nanata ki. Jeg som har tydningen egentlig, men jeg gir deg muligheten til å komme, du som kjenner at hjertet banker. Hør mitt ord, sier Herre. Hør mitt ord, og gjør etter det. Vær lyttende til mitt ord. Vær lyttende til hva jeg har å si. Vær lyttende. Jeg er deres læremester.
er deres Gud. Vær lyttende. Vær lyttende til hva jeg sier til dere i denne dag. Ta til dere ord. La det få lov til å vokse i dere. La det få vokse sånn at det skal bli liv. La det få vokse sånn at det skal spre seg. La det få vokse sånn at det skal bli til frelse for mennesker som er rundt dere. La det få vokse sånn at det skal bli til frelse for den byen, for det landet dere bor i. For jeg kommer snart. Jeg kommer snart for å hente min brud. Men vær beredt. Vær beredt, mine barn. Vær beredt til den tid da jeg kommer for å hente min brud. Arbeid mens det er tid. Vær beredt. Vær beredt, min menighet. Se opp til meg. Er dere skaper, er dere skute, er deres læremester. Jeg gir, og jeg gir, og jeg gir igjen. Ta til dere av mitt ord, sier han. I dag er himmelens rike kommet deg nær. I dag er den ånden i solen. I dag er opp til deg og slå deg til deg. Du er noe som du er, for alt du er til min øyne. Jeg elsker deg, for du er en del av mitt folk. La meg få komme nær og forvandle deg. Hør på meg, og jeg vil forvandle deg og gi deg det du har kalt deg. Jeg vil gi deg andre gode ting. Jeg har bestandig ønsket at du skal vokse. Men hvor er du? Hvor er du, mann og jeg har måttet lete etter deg? Gi en svar på mitt ord, og mine ting, og det jeg gir deg. Jeg har skapt deg i mitt bilde. Du er dyrebar for meg. Jeg vil møte deg. Jeg elsker deg. Av alt jeg har skapt deg. Og jeg vet hvordan du er. Jeg vil gi deg alle gode gaver, for alle gode gaver har jeg bestandig ønsket jeg skulle ligge foran deg. Kom og et av mitt ord. Ta til deg min manna, et, og du vil se en ny tid. Jeg har aldri glemt deg. Jeg har bestandig vært deg nær. Kom. Kom. Kom som du er. Du er god nok. Du har alltid vært deg. Og du vil alltid være deg. Men hør på meg. Og la meg få lov til å slippe til å være nær deg. Hør på meg og min ord. Og la min ånd få fylle deg. Og fylle deg til alt. Så du kan gjøre mine gode gjerner. For jeg er kalt. Kom frem. Kom frem og vær frimodig for mitt alt. Kom frem og kom frem. Tid for å søke Herren. Tid for å søke Jesus. Tid for å innvie seg. Tid for å la Herren bygge hus. Et hus med et hus. Tid for å la han få ta og følge de tegningene han har gjort og tenkt i dette hus, sånn at du, den bygningen du er, blir bygget rett, blir stødig og står. Søk bygningsmann, bygningsherre. Søk han, så får du se om tegningene stemmer med det du bygger.
med det du har bygd i dag. Bygningssjefen, han kan justere det hvis alle byggmennene har gjort. Hvis det er noe som er litt høy. Det kan bli en stor feil av en liten feil. Men søk Herren sånn at i bygninger, tegninger blir justert. Sånn at vi etter hans tegninger, hans bilder. Jesu navn.